Nei, da vi på vei til Jessheim for oss å hente oss en bobil som vi skal bo i ett døgn. Vi gleder oss til det, Morten. Ja, det blir deilig. Ja. Komme seg unna. Ja. Bare leve frihetens liv. Vi jo noen ferske gjenger, så det, vi jo litt spent på hvordan dette går. Det samme som å bo i telt, bare at det flytter på seg. Ja, ikke sant? Se her, ja. Da vi på Sørlandet Skarvansenter avdeling Jessheim. For å hente bobilen vi skal låne. Der kan du stå. Sånn ja! Men tusen takk for hjelpen, Mari. Ja, ha det hyggelig. Ha en fin tur. Takk skal du ha. Tusen takk. Da vi på tur da, Morten. Da koser vi oss og sitter høyt og fint da. Ja, det så herlig. Ja, ja, ordentlig deilig. Jeg føler meg som en langtræ der. Ja, så vi har kjørt 500 meter, og du fornøyd? Ja, kjempefornøyd. Ja, nå drar vi til Värmland. Det skal vi gjøre. Ja. I utlandet. Ja, så bra. Herlig. Ja. Det ikke fått sitte ordentlig på bilen. Innvendig, hvordan det ser ut. Det ser koselig ut da. Får lyst til å... Nei, vi får sjekke det litt nærmere etterpå. Ja. Der har vi sjåføren. Yes. Det italiensk bil de kjører her mye. Ja, dette jo fint altså. Det bra. Ikke akkurat noen sportsbil, men utrolig behagelig og sitter fint. Ja, får du lyst på spaghetti til middag nå? Ja, veldig. Ja? Ja. Så litt sånne sitte Fellini-filmer og... Ja. Jeg tenkte meg egentlig litt fisk da. Fisk, ja. Peska. Ja. Du skal jo fiske, Morten, og jeg skal se på. Du skal se på. Nei, ja. Du skal dra opp sværinger. Vi hittar ställa att äta. Så finner oss en kafé. Här. Det är en liten rast med lunch i Charlottenberg. Det såg fristande ut, Martin. Deilig. Det är ett vitt vin som är friskt och fruktigt och passar bra till fisk. Det är inte sött. Till abborr. Det passar väldigt bra till abborr. Ja, kan jag få se på den etiketten. Se den, ja. Den ser bra ut, Martin. Va? Ja, flott. Takk skal du ha. Vi ble vakker med en gang. Akvermland og Sjøna, ja. Nå har vi kjøpt vin til abborren og mark til fiskestangen. Wow! Så nå blir det svartere. Nå må vi få fisk, altså. Vi har ikke kjøpt en aldri så liten en til magene våre, da, så ikke blir ukene. Vi har det, ja, vet du. Vi har det. Ja, det bra. Ja, det fint. Bjørkola susa. Se her, ja. Det idyllen sin. Sølje camping. Dette var jo kjempefint. Du vet. Folkets hus og grei. Oi, oi, oi. Her skal vi bo i natt. Herlig. Her blir det godt å være kveld. Ikke så verst beliggenhet. Idyllig hele veien.
campinglivet så langt? Forløpig har det vært helt utrolig. Dette her er noe å leve et helt liv for å oppleve. Så bra. Deilig. Ja, det er deilig. Ja, ja. Det er idyllisk her altså. Og gjedda er ute der, gått ut på grunna, eller ut på, inn på grunna, ligger og venter på oss. Det er her ute på pynten her, vi skal ut med stangen etterpå. Ja, det er det. Ja. Der får vi naboer og sånn da. Ja, det er bra. Da er middagen sikret. Hva gjør nå, Morten? Jeg skal prøve å få ut en bitte liten krok der, så den drukner helt i hendene mine. Fordi abboren, skjønner du, han er interessert i det som er lite og godt å få i munnen sin. Han vil ikke ha sånne svære greier som gjedda. Ok. Nå skal middagen fiskes. Nå skal middagen inn. Rett opp i treet. Er du sulten? Ja, jeg er sulten også. Du er sulten? Ja, bra. Nå lager vi. Nå lager vi en stær, amerikansk entrecott. Oi. Svære. Kult. Fine. Ja. Og bernese. Ja. Så vi stekte. Jeg skal bare snu den med deg. Ja. Stekte poteter. Ja. Ja. Og så har vi en råkostsalat ved siden av. Det er herlig, ass. Dette her skal bli godt. Ja, jeg håper du har en rødvin, har du det? Ja, vi blatt den hele ørheten, eller abborn. Abborn, ja, for jeg gjemmer dette vannet der. Ja. Han visste ikke når han skulle møte oss, og da får det være samme. Er det dekket på? Med salat på tallerkenene og rødvin i glassene. Da venter vi bare på den amerikanske entrecotten. Og poteter fra glass. Fra glass. Fra glass. Da vet jeg snøvig. Morten, ja. Nei, du må stå opp. Nei. Jeg har lyst på egg og bacon. Det er midt på natta. Nei, se, det er lyst ute. Deilig fint vær. Og... nei, det sola står og to om morgenen. Dette her er fælt. Altså. Klokka er åtte. Ja, vi sitter og jobber begge to. Ja. Funker det, Morten? Nei, helt fint. Ja. Dette her er en fin arbeidsplass. Du er på nett, da? Ja, jeg er på nett med modemmen mitt. Ja, ikke sant? Ja. Det er helt suverent. Ja, så bra. Her kan jeg jobbe mer. Hei. Da blir du på frokost. Der blir det. Oi, se her da. Egg ifra Solgården. Deilig altså. Skulle det vært... og de er gule og fine, altså. Skulle det vært blågule egg her, vet du. Helt klart, altså. I Sverige, men vi kan jo fikse det også. Og så skal vi ha bønner til. Ja, vi skal ha... aftenbønner. Aftenbønner. Vet du, jeg synes ikke vi mangler noen ting, ja. Det er en ting som ikke er der, men som ikke tenker på, det er TV. Det er jo ikke sammen med det. Nei. Hvor mange som bor sånn som dette på? Det er helt klart. Fint. Det er flott. Jeg skjønner det at det har blitt lagd sanger om Värmland, altså. Det blåser ut der. Ja. Du har vel prøvd å ta oss en tur ut, Værmarten. Hvis vi må jo ta en vals. Jeg tror den er svensk. Fleste svenske valser spilles på trekspill, ikke på noen firestrengs dystgitar, altså.
filmet der? Jeg filmer den da? Ja. Nei, det var jo når jeg var 18. Da lærte jeg med den. For da spilte jeg den for bestefaren min. For han spilte den på Torader. Ja, Torader er vel like vanskelig som trekspill er ut og inn. Hurra! Bra! Ja, nei, men det litt fint, altså. Det alt. Tilhører kokken, det er jo en vaskopp etter seg. Ja, alt gjøres her. Det synes jeg helt supert, altså. Ja. Det funker jo, det kjøkkenet her. Her kunne jeg vært i flere uker, det helt sikker på, altså. Ja. Kjøleskapet, du har jo vist deg den, se her. Det litt tomt. Kult. Da. Ja, nå det tomt. Ja, så det. Fryser. Yes. Greit. Og den funka altså. Det, dusjen. Ja. Velkommen. Takk. Se her. Kult. Hæ. Så er soverommet til Morten. Her sov jeg i natt. Ja. Med vinduet åpent og var deilig og sov godt. Ja, Martin. Nå er det tid for avreise. Nå skal vi hjemover. Det litt trist da. Litt vemodig. Det fint. Flott sted, altså. Veldig. Ut av sand. Så kan vi ta en tur igjen. Helt enig. Ja. Og Värmland og fløene. Sjåfør, hvordan har turen vært? Dette har vært knallfint, ja, det må jeg si altså. Ja. Enda mer lyst på bobil enn jeg hadde før turen. Hva står det på veggen her, Lade? 1732, tror jeg. Hvis det er såpass gammel, det. Det må jo være glad på kirke. Ja. Men, tror du den ble lagt i? Ja, den ble lagt i mur, altså. Så. 36. Ja. Ja, se her, ja. Bobil, jeg vil ha bobil. Da du mobil. Og det vår stil. Bobil, jeg vil ha bobil. Og det det kommer til. Og det vår stil. Hvordan synes du var å lage mat her? Jeg skal spørre meg selv da. Hvordan synes jeg det var å lage mat her? Jo, jeg synes det var veldig bra. Veldig takk. 3+. Nei, jeg er heldig der, altså. Jeg har med egen folk. Ja, ja. Det ble ikke noe avbord da, Martin. Nei. Det lukter bare fisk av fingre. Ja, ikke sant det gjør. Ja, det virker som bilen vet hvor han skal den oppe. Ja. Det er like før vi er rammet. Kjenner han lukter av sin egen garasje. Nei, det ligger den der, ja. Der er det. Sørlandet skal være den sitter. Det er seg. Mye flott å se på. Litt mer her, litt mer her. Takk for turen. Takk for turen, like måte. Tusen takk for at vi fikk oppleve deg, bil. Happy? Yes. Ja. Bobil, vi vil ha bobil. Da du mobil.
Ja, det er vår stil. Bobil, jeg vil ha bobil. Da er du mobil. Og det er vår stil. Yes, bobil!